Jeg heter Spiderman. Og i dag skulle vi lære om Velociraptor. Eller hvis noen vil, raptor. Det der er et ordentlig klovn av han. Noen kan si at det er bare en kylling. Det ser litt sånn da. I dag skulle vi lære, det er første nytt episode, men i dag skulle vi lære hvordan Velociraptor attakkerer. Han attakkerer ikke sånn. Ikke sånn. Men sånn eller sånn. Eller sånn. Det morsomste er hvis han spiser deg, så du ler. Hvis han gjør sånn og sånn, ja, da kommer det 2 andre raptorer som du kunne ikke se. De dreper deg. Du tror at som T-Rex, når du skulle bevege seg, da kommer han til å drepe deg. Men når han ser deg, løp. Og så en ting til. Den maske der. Okay. Wait a second, Bob. Det der er mitt nye tegneserie, sorry. Sånn. Jeg vet ikke at dere ser, men sånn. Jeg har tatt fingeren i denne hullet, men jeg vet ikke. Kanskje gjort seg sånn. Men det tror jeg ikke på. Ok. Det var første min filmen på YouTube. Så kanskje jeg var ikke så bra. Tusen takk. Og husk å like den filmen når dere... Ja. Ha det.